just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Alors, des fois, tu dis bon, bah, fais un lot. Dans la reflex, dai, le sait. Tu campes ton feu, les deux. Feu de feu, tu es une scène, tu avais les clans de tennis qui m'ont spray down. Heldig der med når han faller ned fra ledelsen, men harre med to fine åpningsbrukt. Dette er han så god på, Tommy. Finner nesten nummer tre, og han gjør det. Det er 3-1-3-1-3-1-3-1, så da er runden gjort allerede. Radi Paxen Show! Han finner to stykker! Kurs finner også en, og Radi finner enda en før han faller! Oi, oi, oi! Noen granater til å hjelpe seg heller, må gjøre det med riffle her, Truth. Må finne to spillere og bombe. Så det kan bli vriet, men han finner halvstekker. Hva skal du finne sist mann også? Han gjør det! Og her ser vi spillerne flogger opp pokalen. De er norgesmestere på 3. sesong på rad. Og det er fantastisk spill. Hvis det er en som fortjener å løfte den pokalen, så er det vel Radi Paxen i bildet her også. Håkon Toro da. Merker den andre folk.